escorting. Oyuncu boy daha sattı. Kompens köşte. Emel Skiru onun ne hedi. Ova ve Mopi altı. Yönü fakir. Yamel Ağabey. Får med seg ballen inn i feltet også, slår den inn. Og det en nøkkelklarering fra Sørum. Som avanserer selv. Det litt veggspill med Andreasen. Ness får løftet den inn. Og volleyen, den kommer hos... som forsøker slå inn. Her forbi, skit. Ut til Grønli. Kom tidlig, ikke en dum tanke. Prøv å rettvende seg her, Stabæk. Ah, like ut stolpen. Det er godt slått. Den her er bakstand. Det er bakstand.